Vi er fortsatt usikre, for det vi ser her, akkurat sluttet her nå, er et møte hvor COP-presidenten fra Qatar har oppsummert hvor vi står i prosessen. Det er bare 3 timer igjen til klokka er 6, hvor vi egentlig skal være ferdig, og det er fortsatt usikkerhet om hvordan vi skal organisere de siste timene, og spesielt hvordan vi skal få diskutert hvordan alle tingene henger sammen. Jeg tror at alle er innstillet på at dette her skal vi ikke holde på til søndag, sånn som vi gjorde i Sør-Afrika, men at det kommer til å gå ut over natten er jeg ganske sikker på, sånn at det som man sier er å bli ferdig i kveld, betyr i praksis før klokka 6 i morgen tidlig, tror jeg. Ja, det som har skjedd hittil i dag er at vi har hatt veldig gode diskusjoner om Kyoto-protokollen, basert på det arbeidet som Bård Vegar Solhjell og den brasilianske ministeren gjør. De snakket med alle i går, har laget et forslag til løsning, og så har vi hatt en god diskusjon her til morgenen.